Ja, brus. Nei Du er, er ikke en brus. Ja. <laughs> Brusjdum Er det alt jeg er for deg? <laughs> Se, vi, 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 vi har fått en ny Det er det eneste vi har slutta med. Ja, det er, det er, det er en ny vi har fått en ny partner. Er ikke dette ja, det ah. Ikke slå ham! Stakkars! Okay. Det går bra, Bernt. Det går bra. Oi. Oi! Han jeg, jeg, jeg er ikke særlig glad, han her. Det er, så skjønner, er, på. <gål> jeg er ikke så rart du slår han. <h bare lurt> Hei, dere! Velkommen tilbake til episode fire av Sonen! Nå glemte jeg hva det het. Blir... Sånn, ah, ja. okay. <laughs> ja, uh, noe vi skal gjøre først, av alt, det er bare å fjerne alle kuene. Det er veldig mange kuer her, og det kan nesten skape litt legg, for det er faktisk så mange kuer. Så Vi skal bare gå litt på slaktetur i dag. Eh, litt sånn slaktetur rundt omkring her. Ser du hvor flink jeg er til å slakte? Sånne... Jeg, jeg prøver å hoppe meg bortover, for jeg har ikke noe sprit lenger. Å herregud, så mange kuer vi har. <laughs> ja, har Der kan, kan du ta noen sauer nå. Eller? så bare har vi litt... Uh... Ja, la oi, oi. Altså, vi får ikke lagd noen brød at alle hveten går til dyra. Vent. For de er så utrolig sultne, vet du, alle dyra våre. Vent, vent, vent. Vi kan ta litt flere. Å, herregud. Men, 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 jeg tenker på at vi Hvis, hvis, hvis Fordi for de, for de er så fargerike, har ikke lyst til å drepe de fargerike. Jeg må jo få litt flere ja, ja, fargerike før jeg kan drepe dem. Er det bare da? Man må bare Fargerik, må bare... Woo! Ok, Nå har tok ikke nesten litt for mange. Men okay, det går bra. Vi, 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 ja, men maten. Det går fort opp igjen, vet du. OK, det var så stor forskjell, ass. Jeg fikk 64 Nei, jeg fikk nesten to stacks med Åsj. <laughs> Her med mitt, bare for å se? Ja, ja. Wow. OK, <sutom> okay woo, Killing started, Sheeps. Yo. Let's do, let's all this, yo. Det var altfor mye, ass. Og nå bare mat. Eh, det er litt problem med Bernt. Problemet med Bernt er at, Bernt gjør at ikke vi ikke kan sove i senga vår. Og det er litt dumt. Men Nei, har vi råd, men... har tenkt å lage et soverom, men jeg er litt usikker på hvor vi skal gjøre det. Men jeg tenker å bygge et uh, lite soverom til oss. som er litt sånn, fint. <laughs> Det, det, egentlig tenkte jeg på å lage et lite tårn. Et eh, altså utsiktstårn. Så um, det kan være vi kan oh. begynne på denne episoden her. Jeg vet ikke hvor langt det kommer, men vi kan prøve. Først av alt tenker jeg at vi skal um, eh, det, Hva skal vi gjøre med å legge oss? Da? Jeg har lyst til å legge meg. Så vi kan, uh, ja, jeg, skal, jeg skal bare først spise, så jeg får lagt <laughs> meg. Ja, <du, du>, <laughs> ja, <laughs> ja, ja, se på all baken, faktisk. Sjekk her, da. Sjekk alle matene. Vi har så mye forskjellig mat også. Det er helt og så her, nå brenner vi en ja. ny stack. Så mat med alt ikke blir et problem for oss. Nå skjønner jeg så mye nå. Ja, Vi har 23 sånne sauekjøtt også. Altså. Men går det ikke an å sove, virkelig? Det Nei, går der, igjen, de, da? Går, så, Bernt ødelegger. Vi må nesten flytte og høre. Å, det funka! Ja! Han sa jo Bernt var jo så ødeleggende. Bare ikke irriter ham i saken. I denne gangen tenker jeg vi skal vi enchante litt. En enchant litt eh, få lagd litt bedre stæsj. Yeah. Eh, OK, greit, man kunne kanskje få seg diamond armour, men det kan litt lett. Eh, vi har mye kavetyper, så vi kan lage oss det... Hva heter det for noe? Vi, vi, også gjorde, også at vi extended, gang, så har vi extenda kistene litt. Ja, det ble Extened, litt fullt. <laughs> men vi hadde, det eneste som er forandringen nå, egentlig er jo bare at, at, at du ser ikke de knottene. Men det, det, det er like, veldig, veldig praktisk, iallfall. Vi har fått åtte diamanter. Vi har fått en, elgul, i en del gull. Jeg syns det begynner å bli ganske greit, ja. jeg. Jeg syns det er morsomt, for at vi måtte jo stacke colics liksom i blokker, og Red Sond i blokker, bare for at det ikke skulle være Nei, spett utover hele. Nå har vi faktisk 59 øseblokker, så det er 59 ganger 9. Det kan ta matten. Det er vel rundt sånn 484, nesten 500. Ja, mange iallfall. En del. Så uh, ja. Uh, men iallfall, da skal vi vel da var for å lage en chemotherapy. Vi skal gjøre det med en gang. Ja. Bare få gjort for det gjort. det ja. Vil du eller jeg ta æren? Skal jeg, ta, skal jeg få æren til å gjøre det? eller? Skal jeg, skal jeg jeg si, bare... Her, jeg. Vi... Ja, Men jeg tar poteter, OK? Jeg, jeg driver... Poteter kan vente! Sjekk maten vår. Vi jeg bare planter potetene, OK? Fordi poteter potet, Er ikke noe brus. Oh, jeg, jeg ikke kall det brusje-brusj. Jeg skal prøve å ikke kalle det ikke veldig, jo. Faen, det. Er her er kjøkkenet. Jeg jeg, burde, jeg må ligge rundt resten av uh, de her òg. Vi, vi har nok av kulde òg. Vi har, vi har, fått oss herfølge, vi har mye. Og vi har fått en del. Nå har vi ikke ha manglet mm. mineral heller. Eh, litt mer diamanter kunne vært greit. Jeg tenker vi kan de har, Jeg har en idé da, om å lage vi et siste rom for, uh, uh, for dette. Jeg tenker Vi kan gjøre her inni her, lage en liten base inni her. Ja. Og bruke dette stedet inni her. Eh, jeg får lage et lite library. Eh, så Der skal vi i hvert fall plassere den. Så Hva er det man gjør der igjen? Det er en, to Hva er det man lager den? Vet du, husker du det? eh det? Uh, yeah. det er jeg to diamonds Jo, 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 jo vet du jeg, jeg husker? Det uh, Det er OK, OK. Gi meg det. Da må jeg okay. Vent, vi trenger en bok også, tror jeg. En Bok også? Ja, bok også tror jeg er viktig Diamonds!

Så. Ja. Det, ja jeg tror jeg bare trenger én, men ja, det, det er fint med bøker. Ja, men bøker trenger vi. Vi kan lage Booking quiz, så kan vi lage sånne bøker. Man kan gi folk, vet du. Vi skal forenkle fremtiden, så er det er bra å ha en bok som book Booking quiz. I'm It's Chappedy, mm. I'm using a Christmas melody. <laughs> <laughs> Alright, sånn skal vi se her. Hvis du bygger, bygger bare inn én her òg Jeg tenker at egentlig det meste her skal være i, um, i uh, Altså da tre. sånn. Jeg ja, har tre. Mm. Og så kan vi gjøre likt på andre siden da. så det ser sånn her ut. Uh, Og sånn. Og da må Jeg bare ta hånda. For jeg, på, jeg tror det er akkurat her så er det, det, det går rundt ja. ja, riktig. Her. Så da må vi nesten bare ha en liten greie her. Tenk dette igjen etterpå. Mm. Men da blir den faktisk ut her. Da. Så vi må sånn, og så skal vi tette alt her igjen med sproots. Sånn blir det. OK. Og der er tre, jo. Hei, Hei tre! Treet litt, da. Det er bare litt mer dere. No hvor langt trær? ut skal du ha den? da? Nei, uh, vi, det, ja, vi må kanskje ta den her litt ut, siden I, i, det, er egentlig, det skal være et rom her inne. så litt, vi må må ta den litt. Så den andre, så må vi jo... Jeg har seks oh jeg kan hjelpe deg ja. <laughs> med. Sånn og sånn. Jeg liker ikke flyvende trær. Wow, Seriøst, du må like flyvende trær. Jo, men hvorfor skal jeg like flyvende trær? De irriterer meg. De er jo flyvende. de bare er uh, uh, der. Uh, uh, men alt som er flyvende, som er flyvende teppe, Liker du ikke flyvende teppe? Det er ikke det samme. Det er noe helt forskjellig. Selvfølgelig. Det, er jo, ikke, det, er, jo det, det er jo ikke det samme. Et flyvende teppe kan du sitte på og fly vekk med, Føler kan du styre med et flyvende tre Det bare er det, liksom. Nå trenger du ikke argumentere med meg, for da, da blir jeg sur. du ikke argumentere sur. med meg. Det er ikke <laughs> <But 20. laughs> wow. Hysj på deg, da. Wow. Litt som å være litt Jeg har 63 arno. planker. Nei, oi, jeg, vet, jeg har en stack og 63 planker. Jeg har, jeg har nesten to stacker. Seriøst? Like, kan du ja, gi meg én av dem? Nå plasserte du altså. Det der. Ikke Jeg plasserer ikke feil. Men ta den, da. Du må jo break. Ikke slå meg, da! Gå vekk. Nei, nei å, ikke...

Hey, baby. Hey, baby. <laughs> hey, baby. Okay. hey, baby. Hey, baby. <laughs> hey, baby. Hey, <laughs> <laughs> <Okay. laughs> Ja, men det er ikke viktig. Det, mate det her er vel ikke viktig? Eller, jeg ja, mat. OK, ikke mating, kanskje. Kom deg dit. Skyld deg! Alle kyllingene er litt dumme. Det er ikke hva, hva så, med det som skjer nå. Ikke si sånt som jeg skal si det. Her. Men, men hysj, nå, nå må du høre. Det er et perfekt råd med pumpkins. Og du, du blir bare ses, skikkelig satisfied av at det er en perfekt rad. Men så er det en som bestemte seg for å sette seg foran døra, og der, der drepte hun. Du ødela den! No! Ja, og sånn er det vi gjør det. om du replan. Å, herregud. Yo! Hvorfor har jeg sånn Hva har jeg? har? Det er ikke noe pumkin. Jeg har noe annet. En bil? Det er du inni sånn en jeg. bil? What? Jeg. jeg er inni en bil. Mm. En bil?! Ja, Se, da! Det er en bil, da. Uff. Ja, okay. men iallfall, eh, dere. Nå har vi kommet litt lenger. Eh, vi har gjort litt in off-cam for å ta vekk litt av ja, delene. Da. Så når vi litt litt hit, nå tenker vi at inni her jeg tenker vi skal putte um, altså en For at her er et fint sted, Så skal vi ha en vei her, og en her går, går ut. Kan du ha et forslag til hva vi kan ha her? kanskje?

<laughs> yeah, oh, yeah. Panty and partners, 215, yeah. Skal jeg sette den midt i rommet her? OK. Var det deg? Okay, de. Jeg tror du lurer på noe. Uh, vi, må, vi skal, skal, vi vi skal uh, OK, det her var uh, faen. OK, vi har gjort, du har gjort noe feil her, Tonje. Jeg, jeg planla at det skulle være akkurat nok til å ha den i midten. skjønner du? du Nå blir det ikke i midten Men hvis du gjør sånn og så dytter vi det her litt lenger bak. Det det er da det blir ja. oh, vent, Hva skjer, hva skjer her nå? Det går an å komme opp hit, ja. Ja, men, eh, men det får vi bare Det, det må vi bare gjøre det vi bare, ja, sånn. Det så er det eneste vi kan gjøre på. Ja, et eller annet sånn. jeg sånt. Jeg er stolt av deg, det er bra! Vi må finne på et eller annet, altså. Vi må. Ja, men OK, det funka? Ja, det funker faktisk. Det funker, ja. okay. Så leia på det her. Et lite sånn tips til dere, folkens. Dere putter på. Du er mer i riktig jekkefølge. Det er en sånn liten, kul greie. Dere... Jeg har, jeg har det jeg Beklager for at jeg Jeg har det. det. Jeg bare vet ikke var jeg... der! Jeg, jeg, ikke. Oi. Hvor ble den lille greia av knotten? Der, ja. Det er knotten. Hvis ja. jeg først putter på en sånn, og så Tonje, se, da. Oh. Wow! Sånn. Sånn. Der så ser Oi, det ut som ba. det er en sånn der jeg holder, det det der, det var det var holder den. Så det er litt kult.

så, så, du må ikke le av hva jeg er. Hva er Det som er så var ikke bevist. Hvorfor det har du? Hæ? Så her øh, Ja. Hei hei, Tonje. Hei. Og der så dørene så øye. Ja. da var på plass her. Vi, vi legger i sammenheng sånn, plassen sånn, så vidt så det vi går her. Det, det er litt sånn, føler jeg. Det. Men uh... Det var så, hey, fem ja, det, det var bra at vi gikk litt ned, da. Eller A. Ja. Jeg sa vi skulle gå fem ned nå. Vi, nå, nå gikk vi bare Oi, vent. Nå gikk vi bare fire ned. Husker du hva du sa? <laughs> Her inne skal vi ha library, så det vil gjøre at vi må ha Du må finne ut hvordan lage du lager bokhyller. Du trenger bøker. Vi har bøker Vi vi har vi har bøker, inne ja, der. Er bøker. der. Det er, der er bøker.

Men eh, hvor skal vi legge dem? Det blir ikke symmetrisk. <laughs> det er jo, det er jo, sum, det so that's er jo symmetrisk. That's the problem. Eh, en, to, tre, hæ? Ah. Nei, men altså, når vi skal plassere den ut, da er Det er jo plassert achievement-greia. ikke Så det vi gjør der, det, det vet jeg ikke helt. Det vi, det vi kan gjøre, her, er å ekspandere én mer bort der nå, så ligger det på siden. Og så lager vi et rom på altså, siden jeg, her der. her legger vi et rom på gjøre? siden? Nå får vi nesten eh, Derfor vil vi lage et sånn levererom inn her. da. Ja, under trapp. Det jeg tenkte jeg, så Bare, bare bygge litt ut her. Og så lage på en måte la, altså Alt biblioteket. bare, Istedenfor å bygge ut så sånn som vi har gjort nå, så bare lager, bare, ja. så bare så bruker vi boken som vegg. Liksom, ja, bare seks bøker. Ja, men vi du må Vi må ha mye mer. Ta, Lag mye mer. Du uh, for vi har ikke noe mer letter her akkurat, har vi? Ops. Um. Baby, jeg yeah. klarte å plassere den tingen ja, <laughs> Jeg klarte å plassere det. <laughs> det er bra. Jeg bare overbrikker. Dette er det verste ikke, ikke sånn at Hvis du brekker den, får du den ikke tilbake. Å, Tenk hva som skjedde da. Det var skikkelig oh, oh, trist. Var så... <laughs> Men nå er vi, vi er ferdige her. Altså. Nå er det ikke lenge igjen. Hvis vi bare hvis vi nå er det for meg bare, og jeg må ha av litt mer. Men at altså, vi ikke får lage to, vi trekker to flere bordkuler! Det er sånn. Og så er det sånn at vi har alle kuden, eller vi har liksom drept alle ja, kuene våre. Vi, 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 drept, vi drepte ja, litt i liksom, morges. Vi drepte så sjukt mange kuer. Tilgå, det er en vei som vi har laget uh, bort til Trulsa. Hun mm. har jo et veldig moderne hus. Jeg får litt sånn annen tidssvar. Det er morsomt. Fylig. Jeg skal ikke vise noe dem huset hans. Så, de de jeg jeg, han så er det bare å sjekke ut hans kanal for den. Jeg, kan ta, jeg får stelle et tre fra vår lille passage her, for at jeg trenger litt mer passager. Sånn. Så Hva gjør du her, Sonja? Du bare her, her står Nå det. Bare okay, viser jeg Anna, Men .Velkommen til Search Kawaii ja. Kinds Residence. Og he oh, hei, du. Ikke kom med noe til joke. Og så er det sulten. Her er det et eple. Yay, et apple. Hey. Nå har jeg Ok, så nå har jeg chanta opp Fire Protection 2, Fire Protection 1 Unbreaking 1 og Protection 2, så det kan jo være noe. Jeg bare tok det helt random, egentlig. Se hva jeg fikk. Så har jeg litt å suske på. Det er jo greit, det. OK. your try, baby. I kind of forgot my oh, Wait, now I have it on me. <laughs> yeah, OK. Det er jeg det men, greit. Nå, da, jeg da... Det. da går vi okay. bare på. I <laughs> Da får jeg hei. respiration. Hei. Hei, hei. Slutt å Nei, nei, jeg gjør ikke det. Stopp! Jeg kan få projectile protection to. Hva er det for noe? Projectile protection? Det Jeg ser hva du gjør, også. Og den er... Protection? protection? Protection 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 Hva er projectile protection? Det er projectile det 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 at du du tar damage når, du blir, altså når du blir skutt på. Men jeg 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 vil heller bare ha ja. Skal skal ta ta i nei, pantsene mine, eller ta der? Ta det. Oi, det var feil. Ja ja! Hæ, <laughs> ha? har jeg fortsatt? Å, oh, ok. That works. Kan I... jeg har liksom Dude! Hæ, Hva er det for noe? Jeg fixing. <laughs> Having fun. <laughs> nei, da, nei, det nei Går for bra, eller? Ja. Det er jo teit. Der, ja. Nesten. Kom igjen, Du er nesten, so Gå du er nesten klar. Det er bra. Der, vet du. Sånn. <laughs> så uh, uh, stopp! Yeah, stopp! <laughs> jeg har det ganske koselig her i natt, så det går helt fint. Men det er greit, vet du. Det er helt greit. Da stikker jeg. Ha det. <havnål>

hvordan går det? Kommer du deg ut? Å nei! Du er så tight! Å, herregud. Jeg bare blir her og så gidder jeg ikke. Det er vet du. Yes, men si til å Tusen takk for at dere så på. Legg igjen i kommentaren at Elias er skikkelig teit. Jeg vet det. Akkurat derfor. Gjør Ikke gjør det. Gjør det mot oss det, det si det så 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 legger dere like da får selv litt, og så legger dere på jeg jeg ha ha vært utrolig hyggelig ja, folke, så snakkes vi vi i neste Neste episode Nesten, sånn, ikke, jeg gjør en om fungerer Skal vi se, jeg skal bare følge med du